Å være en naturlig del av fellesskapet er vesentlig for at barnet skal oppleve trygghet og mestring, utvikling og læring. Inkludering er et nøkkelord i den nye strategiplanen for oppvekst, sterkere sammen for barn og unge. Et felles mål er å hindre utenforskap, både på kort og lang sikt. Alle barn og unge skal kunne delta og påvirke, helt inn i et meningsfullt voksenliv. For å lykkes med dette er det viktig at vi samarbeider strategisk og godt. Fra folkevalgte til kommuneadministrasjon og til hver enkelt helsetjeneste, barnevern, barnehage og skole. Sammen er vi 3000 ansatte i oppveksttjenestene. Strategiplanen og dens rammeverk skal hjelpe oss å være på lag, sånn at vi kan slå en enda sterkere ring rundt våre barn og unge. Det er viktig å ha en venn, fordi da har alle noen å leke med, og hvis jeg er lei, så skal jeg ha de noen å prate med. Ok, 5, 6, 7, 8. Jeg digger deg, digger du meg, digger du at jeg digger deg. Jeg digger deg, digger du meg, digger du at jeg digger deg. Jeg digger deg, digger du meg, digger du at jeg digger deg. Vi digger deg, digger du oss, digger du at vi digger deg. Kose, klem og sang og glede, vi må alle sammen spredde. Sykdom, smitte, dritt og lort, sammen må vi få det godt. God praksis. Det er noe som vi utvikler i fellesskap. Vi blir sterkere når vi jobber sammen. Strategiplanen, den er med å sette en tydelig retning på arbeidet vårt, og rammeverket, det hjelper oss når vi skal evaluere arbeidet vi gjør i både skole og i SFO. Da kan vi hele tiden forbedre oss. Vi må passe på at alle barn på skolen vår blir møtt på en god måte av varme og omsorgsfulle voksne. Derfor må vi hele tiden jobbe med å utvikle våre felles verdier, slik at det blir en god praksis i alle klasserom. En god lærer skal liksom være snill og rettferdig, men også litt streng. Snill og trygg og være streng noen ganger. Den innsatsen vi legger ned i barnehagen er grunnleggende for barna sin videre utvikling. Det livet barna lever i barnehagen her og nå skal være trygt og godt. Det skal være fylt av mestringsopplevelser, vennskap og glede. Strategiplanen og rammeverket er et godt verktøy som hjelper oss å holde felles og riktig fokus i arbeidet vårt. Det gjør at vi har ting på stell og at vi er i kontinuerlig utvikling. Vi foreldre må være trygge på at barna våre blir tatt imot på en god måte, både i barnehagen og her på skolen. Det gjelder også helsetjenestene og barnevern i kommunen. Jeg er kjempefornøyd med at kommunen er så på hugget for at vi foreldre, og ikke minst barna, skal få den reelle medvirkningen i denne planen. Når brannalarmen går. Møte vennene og lære nye ting og sånn.